Nå skal vi opp ved fyret, og så skal vi ta og filme en slags intro. Eller som vi sier I TV-bransjen, vi skal ta introen. Hei, og velkommen tilbake til Lista. Bygda som for bare noen uker siden var en bygd helt uten verdensrekorder. Men nå da? Turistene trakk til andre steder, som kunne skilte med verdens største selbubåt, verdens største spark og verdens største kompe. Men I dag markerer vi slutten på det. Det første gang jeg ser rekord sparken I hele mitt liv. Hva synes du? Den helt sinnssykt. Den jo så utrolig mye større enn tidsetter. Som ønsker å kjøpe seg drittjobb før det blir servering. Den største antall mennesker som har vært I rekordparken noensinne. Lista, dere klar til å se Er dere klar til å se kompa? 560 kilo. Rekordkompa ikke bare rekordstor, den også rekordnydelig. Ikke le, det sant. Ikke sant.